God morgen. Må fortsatt harke. Jeg er på vei ut fordi at nå skal vi spise lunsj. Let's be honest, frokost. Sammen med gjengen. Jeg og Petra sov lenge i dag. Det var veldig, veldig deilig. Så ja, da drar vi. Skal plukke opp Pia først. Så er vi litt tidlig ute, men det er litt greit, for kanskje vi kan holde av bord eller noe. Dette er antrekket i dag. Sko, Fretex, egentlig Converse. Sånn, så skal Petter begynne å spile og sånn ute. Kjekt. Det er ikke Petter, det er vaskemaskinen det. Never mind. Olabukser fra Hennes & Mauritz. Genser fra Sissy som jeg kjøpte på Kielbåten. Jakke fra Sissy som jeg kjøpte på Kielbåten. Veske fra AliExpress og solbriller fra Kapal. Så jeg likte liksom vinrød, Ola. Så bevisst på hva jeg har på meg. Hello. Du har ikke sett meg, men jeg lurer på om jeg må gå inn og ta en smertestillende først. Ja, men kan du ikke gjøre det? Jo. Å, nå har vi hatt det koselig, dere. Ja, vi har vært og spist lunsj sammen med hele urven, unntatt Iselin og dem. Fikk ikke kommet, dessverre. Og så har Guru hindret ungene i å bade. Ja. I en liten dam. For det er min jobb. Jeg var egentlig ganske sikker på at det var du som kom til å dette uti, så... Nei, så jeg jo sto der og var litt usikker selv, at liksom, jeg kommer til å ende opp uti her for at ungene ikke skal ende opp uti her. Mm-hmm. Så, men jeg er jo glad for at ingen av oss endte uti der. Ja, det ble bare litt bløte på skoene og sånn. Ja. Ja, for jeg endte jo på en måte å bære Sverre bort herfra. For at han ble sånn, jeg blir våt, sånn. Jeg bare, skal jeg bære deg? Jeg bare, ja, ok. Så da gjør jeg jo det da. Ja. Tenkte jeg kunne kjapt vise dere hva jeg kjøpte i Sverige i dag. Det ble ikke sånn stor handling, men jeg kjøpte noen knuste tomater. En med chili og to naturell. En pakke med sjalottløk. Så var det 2 for 40 på krydder. Guru skulle ha vanlig grillkrydder, så jeg kjøpte et med honning. For det synes jeg hørtes veldig, veldig godt ut. En pakke med crispy pops, for de skrøt Robin veldig av og sa var veldig gode. En pakke med svinekjøtt, eller ytterfilet. En pakke med små pannekaker, en brieost, den skal jeg gru dele så gru skal få halvparten i morgen, bacon på stei, 2 av disse favorittsuppene mine fra Kelda som er mild tomatsuppe, stangselleri, paprika, sopp, mer knuste tomater, og så fant vi pure pumpkin puree, eller hva man skal kalle det, i den. De har en sånn egen sånn amerikansk hylle, og der hadde de pumpkin, og jeg og Guru har veldig lyst til å prøve å lage pumpkin pie til en video i oktober i forbindelse med oktober, eller kanskje vi sparer det til november og tar det mer til litt sånn, ikke Halloween, hva heter det, Thanksgiving, men i hvert fall til høsten så kommer det en oppskrift der vi skal bruke de, men siden jeg så det nå så tenkte jeg da kjøper vi dem nå. For det kan hende vi filmer den videoen før november-oktober, fordi at oktober-november heter det. Spesielt siden Guru og Petter skal jo nå gifte seg i oktober og reise bort rett etter bryllupet, så er det jo litt greit å ha ting ferdig filmet noen av de videoene som skal ut i oktober-november, for da kommer vi til å ha ganske mye å gjøre. Selvfølgelig etter bryllupet så roer jo ting seg, men vi skal prøve å få filmet en del av sånn som Halloween-videoene ganske tidlig i år, fordi at i oktober kommer vi ikke til å ha tid til det.
så vi må være litt tidlig ute. Men jeg og Guro pleier å være flinke når vi må, så pleier vi å være flinke. Jeg og Petter fikk handla litt, vi òg. Kjøpte andebryst, for det er den stund siden vi har hatt i fryseren. Vi har hatt andelår, men andebryst er også veldig godt, faktisk. Godt. Så kjøpte vi Rusty Bites, som er noe à la sånn pommes når vi setter ting. Og mer pommes frites. Og så de her anbefalte Robin vår, for de syns han er god. Og det er Crispy Pops, som er sånne kyllingfiletbiter som er tatt. Og så har vi også kjøpt Crispy Wings, for det var 400. Så vi tok to av den og to av den, men så fikk den Pia med seg den ene sånn hjem, da. Så kjøpte vi et brød. Økologiske alfa-alfa-spirer. Økologiske rødbetspirer. Jeg kjøpte en dunk med hummus, for jeg har ikke laget sjøl. Nå gidder jeg egentlig ikke å gjøre det heller, så da kjøpte jeg den. Nytt grillkrydder, for det trengte vi. Mozzarellaost. Så kjøpte jeg en sånn liten blokk med tofu, for jeg har lyst til å smake på det. Litt sånne mini-cubes med ost. Petter har kjøpt seg et salt. Så kjøpte vi karbonadedeig og høyrygg. Tomater, paprika, mutti, eller Petter kjøpte sånne hele hermetiske tomater. Den viste jeg fram, tror jeg. Soltørka tomater, i hvert fall. Mild tomatsuppe, lasagneplater. Så kjøpte vi spare ribs. Så var det 2 for 50 av munnvann. Så corny free, den syns jeg er god. Så var det 2 for 40 på eller på den type dressing. Så jeg kjøpte én hvitløk og én italiensk. Petter har lyst til å teste ut den her. Det er spray, sånn non-stick spray. Paprika. To pakker med noen skinkegreier som han kjøpte i kjøttdisken. Og det var det, egentlig. Noe mer enn det trengte vi ikke, så da var jo det greit. Men vi fikk litt, i hvert fall. Og det var veldig hyggelig av Robin å be oss med på Sverigetur. Det var jo ikke akkurat planlagt i dag, men jeg syns det var veldig hyggelig, i hvert fall, at han lurte på om vi hadde lyst til å være med. Og det ville vi jo mer enn gjerne. Så nå skal jeg få rydda bort det som er bak meg. Og så skal jeg også få skrudd sammen det lille bordet som jeg kjøpte på IKEA, for det er fortsatt ikke skrudd sammen. Her er det lille bordet jeg kjøpte på IKEA. Det var nøyaktig 16 skruer og tok nøyaktig 5 minutter å skru sammen. Noe som er veldig greit. Så nå skal vi få satt det inn i skapet. Jeg sitter og ser på The Princess and the Frog, Disney-filmen, på Viaplay. Det er Jeg digger musikken i den filmen her. Og det er en av grunnene til at jeg liker den så godt, for at jeg elsker liksom den jazz-sounden som er på musikken fra filmen. Og så er den utrolig fin. Hvorfor jeg kom på at jeg ville se den, var fordi jeg så et intervju med han som spilte Aladdin. Han tok en sånn quiz-ting der han skulle finne ut hvilken Disney-prins han var. Og da ble han prinsen fra den filmen her. Og han visste ikke hvem det var. Han bare 'Hvem er dette?' Jeg bare 'Har du ikke sett den?' Så da fikk jeg lyst til å se den, da. Her er lunsjen til Petter i morgen. En pærejus. Så en bagett med potetsalat og en lunsjkake. For jeg hadde lyst til å bruke opp den fra fryseren og potetsalaten fra kjøleskapet. Og den kjøpte jeg på lørdagen, men så spiste vi bare én av dem. For vi delte den istedenfor én hver til lunsj. Så får Petter med den i morgen. En liten ost. Og så har han snackpaprika med hummus og litt honningmelon som er delt opp. Guro har spurt om jeg kan avslutte, sånn at hun får redigert vloggen, for hun skal opp tidlig på jobb i morgen. Jeg sitter fortsatt og ser på Aladdin, som jeg kom nettopp på at det var noe jeg la ut på Instagram Story, så dere vet nødvendigvis ikke det. Men jeg sitter og ser på Aladdin, altså tegnefilmen, fordi at jeg er litt opphengt i Aladdin for tida. Og å se på tegnefilmen nå gjør bare at jeg får enda mer lyst til å se live action-filmen, så jeg håper jeg skal klare å overtale Guro til å være med meg på kino en dag til uka også. Jeg har allerede forhåndsbestilt DVD-en av Aladdin. Jeg fikk sånn mail fra platekompaniet om at du kunne forhåndsbestille Aladdin-filmen når han kom på DVD. Det er sikkert mange måneder til han kommer, men jeg har forhåndsbestilt den, så da kommer den i postkassa. Da sier jeg natta, folkens. Vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Da er det tid for å si god natt. Jeg skal begynne å redigere vloggen. Har vært en tur i dusjen. Og så skal jeg gå og legge meg. Jeg skal opp tidlig på jobb i morgen.
Og så skal jeg og Pia ha filmedag. Noe som jeg gleder meg veldig til. Vi skal filme noen crockpot-oppskrifter. Så det blir veldig, veldig bra. Jeg hadde tenkt å si noe nå, men det datt ut av hodet mitt før jeg rakk å begynne. Hvem vet? Men tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.